Petter Andreas Røstad, først og fremst gratulerer med prisen. Fortell, hva det du har opplevd I kveld? Nei, det å få en pris av sitt største idol, nemlig Rønn Lindqvist. Disse her folket da, som å dele ut prisen og faktisk 85 år på dagen her. 7. oktober. Ja, for du har fått ærestipendet til brødrene Lindqvist her ja. I Østersund. Ja. Ja, på gamle teater I Østersund. Ja. Ja. Her veldig flott bygning. Ja, det var det absolutt. Ja. Her var det masse folk å spille til de ære, og til ære for folket Lindqvist ja, som 85 år. Ja, det jo til ære for folket, vet du. Ja, du, det hører jo det, den spiller bakgrunnen her. Ja, du må ikke snakke. Ja. Hvor tid var det du begynte å spille trekspill? Jeg begynte jeg var 10 år da, så det 30 år siden. Ja. Ja. Du 80. Ja. Og da begynte du med bestefar din? Ja, jeg begynte, men jeg fikk jo ikke store opplevelser. Jeg fikk jo faktisk I Østersund, ikke så langt unna en dragspillsfestival med Sandviken. Ja. Der jeg hørte Brann Lindqvist og Aspen Bjørkens orkester og Pia Røstas da med Olav Vindahl. Fikk høre dem etter en annen på en stor dansbane, og da var jeg gjort. Ja. Da skjønte jeg litt mer. Men liksom, for hjem, øvd og ja, siden har jeg gått slag I slag. Ja. Trekspill og tradisjonsmusikk. Det var mange trønderske orkester som har haft brødrene Lindqvist som forbilde. Ja, ja, ja. Og ja, det jo, du kan jo nevne som Arnstens orkester og Borseth og fikk minst Sigmunds orkester også, som egentlig av sin spesielle stil. Han var jo veldig påvirket og Lindqvist, Røstas orkester og Reidar Aksnes orkester. Det jo helt utrolig hvor de har påvirket alle den orkesteren I Trøndelag. Hva så var det når brødrene Lindqvist kom til Trøndelag på spilling? Nei, det var... Jeg var dessverre ikke født ennå den første gangen, men det fortelles jo når de... Det var jo en lik stor påvirkningssak, det som Julabo noen 10 år tidligere. Det jeg nok så sikker på, og spesielt det var jo den som begynte å lete homogent som et ordentlig orkester, som et band. Det var jo egentlig et band. Det var enormt populært, selv på 100.000-vis til plata og kassetter. Og var på TV nygammelt og... Ja, men fortsatt rekorden I svensk TV med over 4 millioner seere. Har den nygammelt det? Ja, ikke verst. Nei. Så... Og det klart det om jeg nevner liksom min fartsåra, eller den som var med og presenterte meg for Lindqvist, han første gangen var han skogsspill, altså. Han var veldig viktig da, connection der, som var riksspillmann på Munnsfell, av ypperste merske da, og han var, husker jeg på, tok meg inn på høtta til Lindqvist, han på campen der, jeg fikk hans på ham som en 10-åring. Det var fantastisk. Ja, det forstår jeg. Som påvirket av mange forskjellige, både mange I Trøndelag, men især Brønn Lindqvist da, må jeg si. Ja. Så jeg blandet opp til min egen stil da, forhåpentligvis da. Men det klart, det inspirasjonen har vært sterk fra Sverige, ja. Det ikke noe tvil.
Helena Lindqvist. Hva har de betydt for Thea Røstad junior og senior og egentlig hele Trøndelag og Norge? Ja, det rett hele Trøndelag og Norge, men de virker liksom malen for gamlehøysorkesteren. Grunnlaget, det virker liksom A4-arske. For hvordan de skal gjøre med gamlehøys- og gamlehøysmusikken, og det klart at det jo også med trøkket som Lindqvist har sagt at det Gammelhansen svar på Rolling Stones, eller som Mick Jagger sa I Trondheim for noen dager siden når han spurte om hva Rolling Stones Nei, det var rockens svar på Brønn Lindqvist.